Hallo igjen. Da skal vi se på dette med hvis vi ofte kan man være i. Vi hadde jo den første filmen som gikk på sånn veldig små ting vi ønsker å fjerne, som en type føflekk eller en liten kvise eller et eller annet. Ikke sant? At det er et eller annet, men som er veldig lite. Nå skal vi se på litt hvordan vi kan fjerne noe som egentlig er ganske stort. Vi skal åpne et bilde. Da må vi bare se raskt igjennom her, for nå husker jeg ikke helt hvor dette bildet ligger. Ja, det er det bildet her som heter Light Modifiers, som er et bilde en fotograf har tatt, egentlig en reklame for lysutstyr. Og det vi skal gjøre er at vi skal velge et av veldig mange verktøy som da kan velge ting i Photoshop. Og dette er det som kalles lasso-verktøyet. Nå er ikke det alltid like lett å bruke når du bruker trackpadden. Det er litt sånn forskjellig. Det dere skal prøve på er å dra rundt denne her. Det vi skal prøve på er rett og slett å fjerne dette lysutstyret, eller blitslampa, og så skal vi be Photoshop å legge inn noe annet. Og det fine med Photoshop er jo at Photoshop har blitt veldig intelligent, så det går rett og slett, så det går an å prøve å be Photoshop nå om å fjerne denne blitslampa, og så skal vi se på hvilket resultat Photoshop kommer opp med. Det vi da gjør for å kunne gjøre det, det er enten å ta den backspace-knappen, eller så kan vi gå opp på File, og så tar vi, vi går opp på Edit, unnskyld, og så velger vi Fill. Vi prøver Fill her, og da ser vi dette kan fylles med forskjellige typer farger. Foreground color er hvis du velger en farge, ikke sant? Men så kan du velge det som heter Content Aware. Og da tar Photoshop og ser på hva som er rundt det du skal fjerne. Og så tar vi OK her. Og da ser vi faktisk at Photoshop har gjort en ganske fantastisk jobb med å ordne det her. Kan jo ta kommando pluss bare for å gå inn. Nå er ikke dette verdens beste bilde sånn i oppløsning, og da kan man se at noen steder så ser man jo at overgangene her er ikke helt gode. Da kan jeg vise bare en bitte liten teknikk som man kan bruke for å justere. Da skal vi se på et litt annet verktøy også. Det er et verktøy som heter kloneverktøyet. Kloneverktøyet fungerer litt som en del andre verktøy, at det er en brush. Jeg stiller den på cirka 30, tenker jeg, er en grei. Og da har jeg funnet et område her, hvor det har kommet en litt uheldig kant. Og kloneverktøy fungerer sånn at du holder inne Alt-knappen. Da kan jeg hente et område, for eksempel jeg henter det området her. Og så skal jeg ta det bort hit, og så kan jeg klikke. Da henter jeg enda et nytt område, og så klikker jeg det bort her. Bare for å gjøre det litt mykere, denne overgangen. Jeg kan også hente et område her oppe fra. Jeg henter enda en gang her nede fra. Og så ser vi at vi kan male med dette som vi har hentet. Det var noen steder hvor det ble en veldig skarp kant, ikke sant? Og da går det an å hente. Det er litt sånn, du må nesten bare prøve det. Det er litt sånn merkelig. Du kan hente et område. Sånn, det henter her. Og så maler jeg ut dette her. Og her også ser jeg at Photoshop har ikke helt, det er noe med fargene her som ikke har blitt helt bra. Så jeg henter litt herfra. Henter litt herfra. Så ser man at vi da lager en ganske flott, stort sett flott overgang. Så
holde inne Alt-tasten, hente et område, trykke, altså du trykker bare en gang, og så ser du når du drar det over at du har fått da en overgang som gjør at du kan male nå med det nye som du har hentet. Ja, så blir det en ganske fin overgang. Og da ser vi hvordan Photoshop rett og slett kan fjerne ganske store ting, og gjennom å bruke Content Aware og for eksempel denne kloneverktøyet, så kan du fikse. Lykke til!